Amen. Det er herlig vet du, med Judith Myrseth, som har vært med oss her fra begynnelsen. Ja, Det siste Jesus sa, det er jo viktig. For jeg pleier å si det sånn at det, når mennesker er eh, i ferd med å forlate denne verden, så tuller de ikke. De slår ikke av en spøk da. Men da er det viktigste som de har på hjertet, som da kommer fram. Og Jesus han, Vi feira Kristi himmelforsdag her på torsdag oppe på Hallingskarvet. Og vi skal feire nå pinse nå eh, i helga som kommer. Og det var jo det Jesus sa da på, på nettopp Kristi himmelforsdag. For de kom til ham, og så sier de de som nå var kommet sammen, svarte ham og sa.: Herre, er det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel? Han sa til ham.: Det er ikke deres sak å vite tider og timer som Fader har fastsatt av sin egen makt. Altså, alt som... Er et, alt kan bli et sidespor. Jesu gjenkomst kan bli et sidespor. Det kan være bibelske sannheter som også blir på en måte et sidespor. Eh, og det er det Jesus sier at Hør her, det er Faderen som bestemmer til jeg skal komme og hente min brud på jorda. Men han skal komme som en tyv om natten. Og vi ser at det profetiske ordet er oppfylt, så Jesus skal komme når som helst for å rykke sin menighet bort. Men så sier han da klart og tydelig.: Men dere skal få kraft i det. Den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner, både i Jerusalem og hele Judea og Samaria og like deretter til jordens ende. Da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok ham bort fra deres øyne. Så Jesus, han sa det Men dere skal få kraft idet Den hellige ånd kommer over dere. Så dere skal være mine vitner. Først og fremst ikke predikanter, men vi er i den trones tjeneste. Og det ordet kraft, det betyr jo autoritet. Og, men det betyr også muligheter, altså at det umulige skal bli mulig. At det umulige skal gjøres da mulig, slik at vi får da muligheter til å gjøre det som er da Guds vilje. Og det er nettopp det at sjeler skal bli frelst. Og det er en del slag som er tapt, for å si det sånn, i landet vårt. Eh, så det er ikke sånn at det bare bli, at det blir bedre og bedre. I dag så vedtok jo Stortinget denne nye loven, som, eh, som er et hån imot Gud og skaperverket, eh, vil jeg si. Det, eh, samfunnet vårt blir jo mer og mer pervertert i sine lover og regler. Eh, og eh, da eh, behøver man ikke familien Altså, familien er jo det sentrale. Mor og far og barn, eh, som vet av sitt oppkomme Det er jo utrolig viktig. Og da, når vi rører ved eh, ekteskapet, når vi rører ved familieverdiene Ja vel, så vil samfunnet gå dundas. Altså eh, det, er, det er sånn det er. Og da, lever vi, da har vi kommet inn i romerne, det første kapittelet, og jeg skal ikke gå på det. Men nok et slag da ble tapt i dag for de som da står for eh, de guddommelige lover og, eh, og systemer. Så det ble tapt i dag. Et nytt, nytt stort tap for da det som har med Guds ordninger å gjøre. Eh, og det, det har jo skjedd en utvikling i Norge fra 2009, også da ekteskapet ble At ekteskapet det kunne være hva som helst. Men vi skal ikke gå inn på det. Men det som er det viktige nå i vår tid, det er jo da at evangeliet blir forkynt, så at mennesket kan da bli frelst. For det er bare korset, det er bare Jesu blod som kan rense fra all synd. Det er bare at mennesker blir født på ny, slik at de kan se evigheten. Guds rike, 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 og da ser de også Satans rike, djevelens rike. For djevelens rike er jo et faktum. Og flere og flere er da influert av Satan og hans da gjerninger. Så men de rettferdige skal skinne som stjernene evinnelig da og alltid. Og Derfor er det så viktig dette her at, okay, at vi tar imot da denne kraften fra Den hellige ånd, som gjør at vi tror da på skriftene. Og så må jeg si «Gud, han er bundet av én ting, det er ikke mine følelser. Han er ikke bundet av mine omstendigheter, men han er da bundet til sitt ord. Og da når jeg søker Gud, ja vel, så vil jeg da få del i hans herlighet og i hans kraft. Når jeg bringer tienden inn i forholdshuset, ja vel, så vil Gud stadfeste det ordet som en sannhet. Og det er derfor jeg kan si det, at det er derfor min kone og jeg gir tienden eh, hver eneste måned. Eh, hvorfor det? Jo, fordi at vi ser at Gud har velsigna oss gjennom da, et langt liv. Ikke bare at han har velsigna oss, men han har også beskytta oss mot alle satanistiske da, angrep. Og, eh, og, og det, det er bare så fantastisk eh, det vi har opplevd av også guddommelig beskyttelse for oss og våre barn. Og det er... Det er det Gud da stadfester. Så når vi tror på Herrens ord og tar imot Herrens ord, så blir det da vendt til velsignelse for oss. Dersom vi forkaster Guds ord, så blir det da til en forbannelse for oss. Sånn er det bare. Altså Den som ikke tar imot Guds ord som en sannhet, den vil oppleve da at Sannheten i Guds ord, det blir da til en forbannelse. Fordi at eh, Moses sier det Jeg legger frem for dere eh, velsignelsen og forbannelsen. Livet og døden. Velg nå livet, så dere kan leve. Eller velg nå velsignelsen, så dere kan være velsigna. Okay, og da har vi prinsippene eh, fast i da Guds ord. Når vi bryter Guds bud og lover ja vel Så blir det alltid en konsekvens for det. Men takk og lov for det at Gud er nådig, og at vi har en talsmann hos Faderen, eh, som er da Jesus Kristus, ypperstepresten vår, som går da i forbønn for oss. Og hans blod, Jesus Kristi blod, det renser oss fra all synd. Men syndens konsekvenser den må vi alltid, selvfølgelig, bære. Det er bare sånn, sånn det er. Men når vi gjør Guds vilje, når vi f følger Hans ord og bøyer Hans ord eh, for, oss, eh, for Hans ord, ja vel, da opplever vi fremgang og seier på alle våre veier. Og det er da vi har kalt dette året har Vi jo kalt for da, Kvantespranget så 2020, og vi har henta skriftstedet fra Annen krønikebok, kapittel 20, vers 20. Og der står det 'tro på Herren, så skal du holde stand'. Og så 'tro på hans profeter, så skal du da ha framgang'. Eh, dette er veldig viktige ting. Ok, Når du tror da på Herren, så skal du holde stand i enhver storm, i ethvert attakk, i, eh, i enhver trengsel og prøvelse som kommer imot deg, så skal du da holde stand. Og når du tror da på det profetiske, så skal du ha da fremgang. Og Det er derfor Jesus også underviser det og sier at hei, hvis du tar imot en profet fordi han er en profet, så skal du få en profets lønn. Og det betyr ganske enkelt hva er en profets lønn? Hva, blir, hva er en profets embete? Hva er hans, eh, hans mandat i Tjenesten for Herren? Jo, det er det overnaturlige eh, til å da, eh, Overnaturlig forsørgelse, blant annet, eh, som, eh, som er, er sterkt. Det andre er at han er en seer, så han ser da inn i situasjonen. Eh, og eh, han ser også da fremtiden. Så det p profetiske er utrolig viktig. Men dette med at den profetiske salvelse den gir oss en overnaturlig forsørgelse, og det er det vi trenger. Jeg mener, har du blitt arbeidsledig? Har du mista jobben din, kanskje? Eller du er permittert, eller hva skjer? Det er jo mange, mange som har opplevd denne krise her. Men når du hører da på profeten midt i nøden og elendigheten, så kommer det da en salvelse av da-forsørgelse. Og da har vi beretningen om Elias i, eh, som Gud leda til bekken Kritt. Hva gjorde han der? Jo, han drakk av bekken kritt. Ravne kom dag og morgen og kveld og mettet han med brød og kjøtt. Disse åtselsdyrene gjorde det. Så tørket bekken ut, og da sa Gud til han. Gå til Sarepta, fordi jeg har befalt en enke der og før deg. Ok, Og han gikk da til Sarepta, og da så han jo denne enken og hennes sønn som gikk der og plukka noen pinner og sånn, for da å lage sitt siste måltid. Og profeten ropte til henne, gi meg litt vann å drikke. Og vannet også var kostbart. Og den tid for det hadde ikke regnet på jorda i tre år og seks måneder. Så hun ga han å drikke. Men så sa han, 'Gi meg en brødbit'. Eh, og da sa hun, 'Så sant Herren din Gud lever, og sånn sant jeg selv lever', jeg eier ikke noen ting. Jeg eier litt olje i kruset mitt, og jeg har litt mel. Nå går jeg her for å bake det siste måltidet. Til meg og min sønn, så vi kan dø etter det måltidet. Men da sa profeten noe viktig. Han sa Hei, gi meg et stykke først. Amen. For så, sier Herren, oljekaret skal ikke bli tomt, og melkrukka skal ikke fattes mel før Herren sender regn på jorden. Og så står det, det at hun gjorde det, og så står det at hun spiste. Hennes sønn spiste, og alle i hennes hus spiste, og Elias spiste. Hva var det som skjedde? Jo, fordi hun forløste da det profetiske i sitt liv ved at hun ga faktisk det siste hun hadde. Så kom Guds kraft, og så åpenbarte han seg. Og sånn er det i våre liv også, når vi er villige da til å høre og gjøre. Hva det profetiske sier? Ja vel Så opplever vi da velsignelse eh, på tross av alle omstendigheter og alle situasjoner. Og vi er jo et bevis på det. Altså eh, Er det noe som er sikkert, så er det at Visjon Norge, vi har vært på lufta i over 17 år, eh, i medgang og motgang, i mo motvind og i stormvær. I orkans styrke har det vært noen ganger, og vi har tenkt nå går vi under. Nå, nå er det ikke noe håp. Men så har vi hatt Jesus i båten! Halleluja! Og han bare reiser seg opp og så sier ti! Og vær stille. Og da legger bølgene seg, og vinden holder opp da og, eh, og blåse. Og sånn er det også at du hører her, du har fått kraft idet Den hellige ånd har kommet over deg, amen, og når du handler da på Guds ord, så vil du være da et vitne. Du er et vitne ved at du ber, ikke minst. At du ber er en forbereder. Tusen, tusen takk! Vi er så takknemlige for det at du ber for Visjon Norge daglig, og ikke minst også for meg, mitt hus. Så vi kjenner da denne beskyttelsen er rundt oss hele tida. Eh, og, og ikke minst også at du da er en som støtter da kanalen. Det var det jeg hadde så langt, så gud velsigne deg. Amen! Vi skal få litt musikk her nå før vi går til Cold Center, og vi får flere gjester inn her. Da er vi tilbake her. Tusen, tusen takk for det at du er med, vet du. Og vi står på her sent og tidlig i den store visjonen Norge-familie. Med meg her i studio så har jeg da vår kjære bror her. Eh, Wilhelmsen, velkommen Takk skal du være. Det, fra Da eh, Froland! Ja. <laughs> <laughs> og så kan jeg ikke ta det av deg. Ikke sant? Jeg bare sånn, så sånn jeg, jeg glemmer meg bort, vet du. For jeg er oppdratt til å være høflig og i klemmer og sånn, men det kan sant. vi ikke gjøre nå. Nei, og sånn går det da med men er det Du har spilt igjen en CD som du vil gi ut her. Ja, jeg gjorde det. Det var på en ja. ma mirakuløs måte den kom, kom ut av. Ja, for ja. tekstene hadde så å si uh, uh, kommet sjøl fra Gud. Mm. Så det var bare å få dem ut. Og da, da kjente jeg at det pressa veldig på. Ja. I mitt hjerte, og, for å få disse her ut på CD-plate. Men ja. du vet Midler skal jo til for å få ut det budskapet. Det du ja. så, så, uh, så Og tro. Og tro, ikke minst. Og jeg ja. hadde tro, og ja. da uh, forløste den troa ut. Og et møte, vet du. Det var bare talte så sterkt til mennesker at de skulle være med og så inn i dette. Så bra. Så, det så folk fantastisk. som gir i kveld, de får en, en CD. Ja, jeg spiller fortsatt CD i bil. Ja. Jeg, ja. Ja, ja. Selv om det også blir primitivt etter hvert. Ja, <laughs> vi er litt primitive, ja. så vi gir ja, ja. CD-er her. Så sånn er det, Roy. Mm. Men kan ikke du Det er jo lenge siden du har vært her nå, men hvordan møter du Jesus? For dette er jo ja. Jesuskanalen. Amen. Det er det det dreier seg om her. Det det. Hvordan møtte du Jesus? Det er det vi er opptatt av. Ja, det, det var i 94, ja. så jeg hadde kjent Jesus på en måte, hørt om Jesus-navnet fra søndagsskolen ja. og sånn altså oppover uh, konfirmas i konfirmasjon og allting uh, mm. Men jeg vet uh, Det var um, Vi har jo fri vilje. Ja. Og, og det var den uh, viljen ikke vil jeg ville gi fra meg. Ja vel? Uh, du kan si det sånn. Uh, det måtte gå helt fram til 94, da jeg kjente et sterkt kall fra Jesus. Så jeg ble fremst ja, i 94 i Misjonskirka i Froland, da. Ja, vel, også, ja, ja. men Hvordan skjedde det da? G opplevde du at Gud kalte på deg igjen og igjen? da, eller? Det begynte vel sånn at jeg hadde veldig lyst til å kjente at jeg hadde en veldig trang for å gå på møtene. Ja, du fikk det? Ja. ja. Og, og, og da under forkynnelsen og i lovsangen så pressa det så veldig på ja. at jeg måtte bøye kne. Men kona di, da? Er... Ja, hun var allerede frelst. Å oh ja, så du hadde en frelst kone? Ja. ja. Så jeg, kan du si Jeg var ikke gift akkurat da, men jeg møtte hun etterpå, ja, møtte og da var hun frelst. Ah, ok, ja, vel. jeg har at du... Hadde jeg kone som ba på, på deg? Nei! Denne her mannen skulle bli frelst? Ikke sant? Nei uh, da. Men da, da ordna Gud også konen til deg. Ja, Hun gjorde det over en kopp kaffe. Ja. Det var, uh, hun var under dåpen. Jeg døpte meg i, i misjon ca. to år etterpå. Jaha. Uh, og da ble jeg det var jo, så inntrykk for henne sikkert. Anna er døpte meg. At hun måtte bare spandere en kopp kaffe. Ja, Og <laughs> så det var jo, ja, med den kaffen det, så, så med den kaffen så ble det ekteskap også? Det gjorde det. Og barn. Barn etter hvert. Ja, ja, Fantastiske barn. Og, og, men det skulle ikke gå helt knirkefritt, da. Nei, nei. Kan du si. Så, eh, eh, det blei jo så ille at eh, vi gikk fra hverandre. Ja. Så vi var fra hverandre noen år, og i mellomtida så fikk jeg eh, leukemi. Så jeg måtte inn på Rikshospitalet wow. og ligge der åtte måneder. Wow. Og redninga mi var det at Gud var i en annens beinmarg. Og da fikk jeg skifta min beinmarg. Oh, ja, det er bare all ære til Jesus. Som jeg kjente den gleden og den, den freden som som var over med allikevel under ja. den behandlinga på Rikshospitalet. Mm. Uh, så det blei jo uh, et sterkt vitnesbyrd uh, uh, litt lenger fram i tid. Ja, ja. For du kan si. Ja, hvordan, hvordan da tenker du da Du er en troende kristen ja. uh, som, Og så plutselig så får du da kreft, og det er beinmargskreft. Det er jo alvorlig. Mm. Det, er jo, det er jo det samme som døden. Ja. Det er jo det folk dør mest av. I Norge i dag så er det jo nettopp kreft. Men vi er så takknemlige til Gud, som ved hans år har vi fått legedom, og så selvfølgelig det fantastiske helsevesenet som vi har i Norge da. Så da fikk du Altså transplanterte bein. Ja. Ny og, og jeg måtte jo eh, ja, altså Bare det å, å kaste i seg over noen dager da, 50 cellegifttabletter, de sterkeste, rett ned. Ja. Eh, det var liksom eh, anteneller, da. Ja. Men eh, jeg var en mønsterpasient, sa legen. Ja. Alt gikk eh, helt knirkefritt. Ikke noe komplik komplikasjon eller noen ting. Så, så, hvor mange år er det siden? Nå er Det går på ellevte året nå. Ja, fantastisk. Så fikk jeg da en uh, Skjønner det at det, Under sånne behandlinger så gir det en sånn etterdønning. Du kan få en dyp depresjon eller ha ja, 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 en ja. ettervirkning. Så uh, når jeg traff uh, hun jeg var gift med igjen, så bestemte vi oss for å prøve på nytt. Ja. Og det okay. gjorde vi. Ja. Men så i den perioden da så uh, fikk jeg den ettervirkninga av kreftbehandlinga. Så alt ble bare mørkt og elendig. Så jeg holdt på å ta mitt eget liv Aha. i en dyp depresjon. Ja. Eh, og tilkalte lege. Og eh, andre dagen jeg skulle på kjøkkenet og ta tabletten min for den depresjonen, så hører jeg bare en stemme som jeg hadde hørt før. Ja. Det husker og jeg er din lege. Fantastisk. Og det ordet der, det brøyt Depresjonen. Depresjon, ja. Så all ære til Jesus. Så da jeg fikk en ny tillit. Ja. Og det var, det var bare en eksplosjon. Jeg ville inn på Bibelskolen på Visjon Norge. Ja. Og, og jeg søkte meg inn, og jeg kom inn, og jeg var her på Bibelskolen en måned. Ja. Og jeg var i ei boble, for jeg husker når jeg kom hjem, så var alt så tørt. Nå, det, nå hadde jeg vært hjemme nå da, da. Jeg hadde vært i en sånn salvelse. Ja, ja. Mm. Så eh, Nei, så Fantastisk. Roy? Ja, det er bare fantastisk. Det er bare Gud i alt. Og ja. jeg ser det, han har, de planene han har hatt for meg, og de jeg har kommet ut i. Og jeg har vært, eh, hatt et villig hjerte til å gå ut i det han har kalt meg til. flott. Og du, da, nå har du jo eh, tatt hånd om et bedehus oppe i Froland. Ja. Ja, så det var et nedlagt bedehus? Det var det. Det hadde jo vært nedlagt. Det var tungt å drive. De hadde sittet bare noen få inn i, inn i der som de har samkomst etterpå-møte. Ja. Og de hadde sittet noen få stykker der. Og de som hadde drevet, det, eldre damer og sånn, har stått i bresjen i mange år og vært med i vekkelses der òg. Ja. De og, ja. og de syntes det var helt forferdelig at det skulle bare forfalle da. Ja. Det var noe aktivitet der. Og ø, jeg fikk en tanke om, ø, om dette her med bedehus. Å få et nytt liv. Ikke bare i bedehuset, men i folks hjerter. Ja. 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 En omvendelse, da. Og, ø, og da helt Så lot jeg det ligge litt der. Jeg måtte ha en bekreftelse fra at det var virkelig Gud som hadde kalt meg og talt dette her inn i, inn i livet mitt. Helt til et bønnemøte. Da så er det en som oppe og vitnet. Jeg hadde ikke fortalt noen ting om dette her jeg hadde fått. Så det første han gikk opp og vitna om, det var det at det hadde vært vekkelse på det bedehuset. Så da fikk jeg den bekreftelsen. Så fantastisk. Da gikk jeg inn i det, og ja, da la alt sette rett. Så dette er det bedehuset som Det er det. Som, ja. Der var det litt sånn litt før den der møtet skulle begynne nå på mandag. Ja. Ja, ja, så da har du 50 stykker inne, og så har du én meter foran eh, mellom stolene. Ja. Ja, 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 dette ser jo ut som det er et stort bedehus. Ja, vi har jo vært eh, På det meste så har vi vært 53. Ja, Så, bra. Ja. så det ligger Nå på ja. mandag så var det faktisk 25. Ja, Så bra. Så det, det ble jeg rørt da. Ja, så da jeg det. Da er det vekkelsesluft over Froland? Ja, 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 det er det i høyeste grad. Ja, så Froland er jo ikke så store stedet. Hvor mange bor der? Jeg vet sannelig ikke. Jeg er litt dårlig på tall der, Jan. Ja, og, ja men nå får dere jo sånn, men... flyplass i Froland. Og... Ja, det er bare så Og så får dere fengsel hver fengsel, fengsel der. Ikke sant? Så det blir jo masse arbeidsplasser. Og så har dere Jørn og Jørn ja. og Pernille Strand ja. Ja. og EF og Senter. Ja. Våre kjære venner. Det er, det er jo fantastisk. Så, så det, det skjer noe i Froland. De og her har vi en Roy Wilhelmsen i belhuset. <høy> ja. ja. Så det er noe med det at det er den som kan vente, venter på Gud. Mm. Vente litt at ikke den går foran, men vente på at han gir klarsignal. Ja. Så da, da bare vær frimodig og gå ut. Ja. Og så bare gå ut på dypet, altså. Ja. For det er der Gud hjelper det. Han holder oss oppe. Ja. Halleluja. Amen, vi skal snakke litt mer, men først så skal vi ha eh, litt musikk her. Og så får vi høre hva skjer på Kold-senteret. Amen. Tusen, tusen takk for det at du Står med. Og jeg har med meg Roy Wilhelmsen, som har sunget inn denne plata. Ja, eh, det som er så sterkt, dette, det er jo dette med Guds nåde og godhet. Og at du på en måte ja. f har fått livet tilbake, mm. ekteskapet tilbake. Mm. Eh, igjen. Og så bruker Gud det som som ja, er. Det er derfor han bruker deg og ja. meg, fordi at vi ingenting er. Ja. Vi er så avhengige av ja. Så ja, så vi er av han. Ja. Men, men Roy, da Dette bedehuset ja. det, det Det er jo veldig bra, syns jeg, at bedehuset ikke legges ned, men at det blåses liv i disse gamle Amen. bedehusene rundt ja. omkring. Jeg da... Det er en nødvendighet. Ja. Du kan si det Som regel så er ikke det liksom de store Nei. forsamlingene på 100-200. Jeg kan si det, det er en små forsamlinger som kanskje noen kjenner seg litt tryggere i. Mm. Og at de får mer kontakt ja. med, med hverandre. Mm. Så det er, det er nok for, det er for en grunn, det òg, ja. at uh, de dørene der blir åpna igjen. Nei, topp. Og uh, hva skal jeg si? hvor ofte har du møter der, da? Annenhver mandag. Annen hver mandag. Men du vet, det har vært tørketid nå, vet du, så det, at det ja. har jo vært stengt nå, disse ja. nå. disse så, så når jeg åpna, sa jeg det at uh, nå kjører jeg i hvert fall ut i juni. Mm. Så får vi se videre, da, ja. hva Gud uh, taler om. Mm. Og vi skal fortsette i juli òg. Ja. Eh, det har vært det bra. Ja, ja for folk trenger å komme sammen, og det er jo I denne koronatiden mm. så, så kjenner man det at det er godt å ha ja. sosialt fellesskap også. Så vi er Veldig så viktig. takknemlige for det Amen. at vi ja. også har da møter og, ja. og samlinger. Ja. Og ikke for altså, Når du tenker på hva kanalen kan bringe ut Mm -hmm. til folket ja. Som ikke kommer seg noen plass. Mm -hmm. Det er så utrolig viktig. Hvis alle hadde forstått det, ja. så eh, hadde de heia som bare det, altså. Ja, ja. <laughs> ja så hvorfor heier ja. du på Visjon Norge? Ja, det gjør jeg av den enkle grunn at det er Her får du forkynnelsen. Mm -hmm. Du får sannheten. ja eh, Folk blir eh, oppmuntra. Uh, og du kan si uh, Du ser jo på fruktene. Folk blir frelst. Folk blir hjulpet. Ja. Du har den nøden i Albania, Moldovia mm -hmm. Og um, Så det er det, det sier ikke lite. Og det har stått på i 17 år. Mm -hmm. Og det er um, Det er en del år, det. Det er noen år, ja. Mm. Nåde over nåde. Det er nåde, nåde over nåde. ja. ja. Ja, Roy. det det, er det, Og vi er så takknemlige til Jesus for det. Mm. Men når vi snakker om nød i Albania og nød i Moldova, mm. så føler jeg faktisk også at det er en stor nød her. Absolutt. Eh, selv om den ikke akkurat er på det materielle plan, mm. så er det en veldig veldig stor nød mm. i vårt land, altså ja. Norge. Jeg kjenner på det. Jeg har fått, uh, fått kunne være med uh, til Polen og uh, til Frankrike. Og vært med mange ut og reist. Men jeg har bare kjent en nød for landet mitt. Mm. Det har jeg kjent i lang, lang tid. Ja. Så jeg har, uh, kjenner det at Gud uh, har satt meg her til, til å uh, være en inspirasjon og muntre folk mm. til å komme til Jesus. Ja. Og tusen takk for det at du kom og ga denne CD-en. her, Og at uh, du det har åpna et... dette bedehuset mm. i Froland. Takk for det at du kom og var med her på Visjon Norge i kveld. Takk skal jeg ha, Jan. Da skal vi få litt uh, mer musikk her, vi. Og så hører vi fra deg. Det var Ragnhild Angell som hoppa og spratt og dansa her. Ja, jeg tenker på alle dere i Den store visjon Norge-familien, som er ukjent da, for de fleste. Men jeg tenker på dette bildet her som jeg har på kontoret mitt. Det er Per og Hjørdis Brunsberg, som da kjørte moped hver søndag da, til kirken. Til eh, Hoffkirke på Lena. Og presten der oppe fortalte meg at Hjørdis uh, og Per, de, hver gang det er innsamling til misjonshus, bygging av misjonshus eller hva det enn er, så hadde de alltid noe å gi. Eller, de hadde, eller det var basar på menighetshuset, så hadde de alltid noe å gi. Og uh, disse uh, da Eh, Elska jo Visjon Norge. Og de er hjemme nå, selvfølgelig hos Jesus i himmelen, men jeg trekker dem fram fordi at eh, de, samt mange, mange andre, har jo da eh, testamentert Gitt testamentariske gaver da til eh, da eh, Guds rikes arbeid. Og som jeg sier, at eh, jeg er jo bare et, et redskap, en sånn kanal som Gud kan flytte gjennom. De store heltene, det er jo dere der ute. Som ingen ser, de er usynlige. Men som Herren ser, så kanskje den som er stor liksom, i, i denne verden, blir veldig liten i den kommende verden. Og jeg vil trekke fram da disse menneskene her Og de levde et gudfryktig og nøysomt liv. Og de var veldig beskjedne, så de kom alltid etter at gudstjenesten hadde starta, sa presten. Og så forlot de også kirken da, da før det var avslutta. For de var enkle, enkle mennesker. Men som hadde da et stort stort hjerte for Jesus. Så det er bare å lyse fred over da deres minne. Og som da noen store eh, misjonsfolk som eh, det ikke skrives noen bøker om, eller noen eh, ikke har hørt om dem. Eh, jeg hadde ikke hørt om Per og Hjørdis Brunsberg. Før da hun da ringte meg og skrev til meg at Per var død, og at hun fant da styrke også i å se på, på Visjon Norge. Så, så jeg vil bare viser dette bildet her, og jeg syns det var litt, litt uh, artig, da. Et originalt ektepar. De var barnløse. Men de har mange barn i himmelen. Og de høster nå ut ifra det de sådde. Så eh, Gud velsigne deg. Vi er så takknemlige for eh, all den støtte og oppmuntring som vi har, får her på Visjon Norge. Det er jo så eh, overveldende for, for min kone og meg og vi som står i staben her. All den fantastiske støtte og oppmuntring og forbønn som vi da får. Eh, og så er jo det vi fokuserer på. Vi fokuserer på det positive. På at mennesker skal bli frelst, at Guds rike skal gå fram. Og eh, i all eh, sånn støy og bråk rundt oss det preller av som vann på gåsa, for å si det sånn. Det, det tenker ikke jeg overhodet på. for å si Det sånn. Det vi fokuserer på, det er Jesus og Guds rike. Og Det vi, det behovet vi har nå, det er jo at vi trenger 800 av våre partnere, som gir 5000 kroner hver. Og kanskje du er en av dem som skulle gjøre det i dag. Ikke vet jeg. Selvfølgelig ikke alle kan gjøre det. men dette er jo et sterkt våroffer, kan du si, som vi eh, trenger å få inn da, i løpet av mai måned nå. Og Mai går jo fort ut, og så er det ny da måned. Og Det er klart, denne koronatiden og mange omstendigheter og som skjer jo, i, i, Kanskje i ditt liv også, men det vi vet, det er at Guds løfte de står fast, Enten det er koronatid eller ikke koronatid, enten det er skiftende skygge eller hva det er, så er det Gud, han formår å fylle alle dine behov i herlighet. I Kristus Jesus. Og kanskje Gud talte da om å gi et større beløp? 50 000, 100 000, en million eller en halv million? Ikke vet jeg. Det er jo Det er bare du som kjenner det. Og vi prøver ikke å manipulere folk til å gi, vi bare forholder oss til hva Guds ord sier. Og når vi handler på Guds ord, ja vel, så, så vil det lykkelig utføre det det blir sendt da til å gjøre. Fordi Gud stadfester sitt ord mer i medfølgende tegn, Og Gud har sagt i sitt ord at hvis du bringer tienden inn i forholdshuset, eh, slik at det kan finnes mat i mitt hus, eh, så sier Gud Da prøver du meg på denne måten. Om jeg da ikke skal åpne himmelens slusser og la velsignelsen regne nedover deg. I rikelig mål står det Og jeg vil true, ete gresshoppen og gnageren og skaveren Denne her som da er sendt imot deg. Så, Gud er bundet til sitt ord. Når du handler på ordet ja vel, og bringer Tine inn i forholdshuset, ja vel, så vil Gud Han er nødt til å åpne himmelens sluser over deg for det. Det er det han har sagt i sitt ord. Og Gud, han lyver ikke. Han uh, står for det han har sagt, så det kan du stole fullstendig på. Og det er det vi bygger hele vår virksomhet på. Det er nettopp på Guds ord. Hva er sannhet? Jo, Guds ord er sannhet. Det fins ikke noe annet sannhet. Så da eh, har vi tro for det, at eh, Gud, han virker i ditt liv, både ville og virke, til sitt behag. Vi skal få litt musikk her nå, før vi får inn da neste gjest her. Og så hører vi fra deg. Henning Gustavsen sang herlig for oss. Han blir med oss også på campingting nå i sommer. Med meg her så har jeg da eh, Liv Kristin Larsen. Velkommen skal du være. Takk skal jeg du ha. Jeg kan ikke ta deg av handa, men Nei. du er velkommen for det. Tusen takk. Eh, og du kommer fra den beste byen i Skandinavia, har jeg hørt. Ja. Det er Arendal. Arendal, ja. Det stemmer. <laughs> det er neste byen i Skandinavia. Ja. Det, det sier min gode venn Kjell Halvdorp, så ja. da er det vel det. Mm. Men, Liv, ja, det er et spørsmål vi alltid stiller her. Ja. Hvordan møtte du Jesus? Ja, hvordan jeg møtte Jesus? Um, jeg er oppvokst i et kristent hjem. Ja. Um, er alle det som, alle som bor i Arendal, det, eller? <laughs> det kan godt være. I et kristent hjem. <laughs> vi bor i bibelbeltet, vet du. Ja, ja. Så det, ja. Ja, um, ja oppvokst i et kristent hjem, um, mm. og kjente jo Jesus. Gikk jo på søndagsskole og ja. litt sånn forskjellig, um, men gikk mine egne veier ja. da jeg var ungdom. Ja. Um, og møtte ikke Jesus før jeg var 30. Nei. Så um, jeg hadde en del problemer når jeg var opp igjennom, mm. uh, som utvikla en del angst og problemer med meg sjøl. Ja. Um, men jeg visste det at uh, eneste som kunne hjelpe meg, det var Jesus. Ja. Så, så han, han kalte mer og mer på meg, mm -hmm. spesielt de to siste åra før jeg ble frelst. Mm. Um, og kan si det halvåret før jeg ble frelst. Da hadde jeg, i tillegg til dette med dødsangst og sosial angst, mm -hmm. så, ja, så, så var jeg veldig sånn utrygg og sånn i meg sjøl. Mm. Det jeg pleier å si, er at djevelen hadde skikkelig stjålet sjela mi. Han hadde ja. formørka sjela mi, mm. og det var ikke noe glede og ingenting. Så, men som sagt så visste jeg det, at det var én som kunne hjelpe meg. Ja. Men det var ikke så veldig lett, egentlig, mm. å gi seg 100 over. Jeg visste at jeg måtte gjøre det. Men som sagt så var det da et halvt år da før jeg tok imot Jesus. Så, så var jeg veldig redd for å sovne om natta. Og mm. eh, Så var det da en av de nettene som jeg bråvåkna på natta ikke sant, og var sikker på at jeg kom til å dø. Mm. Og sa det til Jesus at nei, nå orker jeg ikke mer. Nå vil du bare komme inn i livet mitt. Mm. Og jeg bare ga livet mitt 100 til Jesus der og da, i min seng midt på natta. Uh -huh. Og den dødshangsten, den forsvant sånn, som dugg for sola. Uh -huh. eh, men jeg hadde i mange år så hadde jeg jo gått og vært veldig sånn jeg, hadde, jeg visste ikke på en måte hvor identiteten min var. Så det første egentlig Gud viste meg altså Det var en grunn for at jeg hadde disse psykiske problemene som jeg hadde, og den angsten. Ja, Det er en del sånne ting i barndommen, i oppveksten og sånn. Som er på en måte Kanskje noe mangel på kjærlighet. og... Litt sånn. Eh, og da blir man usikker i seg sjøl. Eh, så noe av det Gud viste meg, det første han viste meg, det var at den arven jeg har fått nå, det er arven i Han. Mm. Det er den arven jeg har, og den andre arven jeg har, fra mine generasjoner, eller de som ja, mine foreldre. Eh, og det som var negativt der, det var brutt. Mm. Det var det første han viste meg. Og så ga han meg en utrolig kjærlighet til Guds ord, til sitt ord. Eh, og på denne tida så var jeg ...Altså, jeg var veldig sånn eh, Tore på en måte ikke helt å være sammen med folk, ikke sant. Mm -hmm. Så jeg var veldig mye alene og i Guds ord. Mm -hmm. Så han leda meg altså til, eh, til sitt ord, som på en måte gikk på Altså, hans ord er sannhet, ikke sant? Mm. Det du på en måte sier til deg sjøl, og det som du tror om deg sjøl, det er Altså, Det er fakta, ikke sant? men hans ord er sannhet. Amen. Så jeg måtte bytte ut sannheten med fakta. ikke sant? Det var masse som var sagt inn til meg, som jeg sa til meg sjøl, og som mm. jeg hadde fått høre. ikke sant? Uh, som jeg trodde på, og som da forma meg, ikke sant? Mm. Som, den, som den jeg var da. Men Guds ord forandra meg. Mm. Så, så jeg spiste Guds ord, jeg hang Guds ord opp overalt. På kjøkkenet, stua, bilen. Jeg kasta alt som ikke hadde med Gud å gjøre. Ja. Altså sånne Kassetter var det på den tida. Mm. Dette her er 24 år siden. Mm. Um, bøker, ikke sant. Jeg husker jeg hadde akkurat lest den her 'Isfolket' mm. med Margit Sandemo. Ja. Uh, den var ikke bra. Ja. Den havna rett i søpla. Mm. Og sånne ting. Så det måtte jeg bare kvitte med meg med. Mm. Og som sagt, altså, fikk i meg Guds ord. Og i løpet av åra som gikk For det skjedde ikke sånn. Det var på en måte min identitet måtte forandre seg. Så det gjorde Gud, altså steg for steg. ikke sant? Og han ga meg mer og mer mot, sånn at, at jeg kunne leve den som han hadde skapt meg til å være. Mm. Så... Fantastisk ja. fantastisk at Jesus mm -hmm. vi skal høre mer av det, Liv Kristin. Mm -hmm. mm. Men nå må vi inn på KOLSENTER og høre hva skjer hos Astrid der. Da er vi tilbake Hei. her, og Liv Kristin Larsen fra Arendal er med. Ja, ja Det er jo et sterkt vitnesbyrd, dette, dette at du sleit av med psykiske øh, plager. Mm. Og det er jo sånn at øh, det er kanskje De ser jo ikke folk. Nei. For Folk ser jo ikke på andre at de sliter Nei. psykisk uh, med angst og, og, og slike ting. Nei, det er sant. Men det som gjorde, da Du kjente det at Gud kalte på deg. Mm. Og så møtte du han i, i senga di mm. når dødssansen <laughs> tok deg. Mm. For du var redd for å dø? Ja, ikke sant. Ja. Jeg var redd for å dø, men allerede så egentlig så ville jeg aller helst det. Du ville dø? Mm. Ja, for, det at, ikke sant, når du har, for som du sier, så Dette med psykiske problemer, ikke sant det, Folk ser det ofte ikke. Mm. Og jeg vet det at det var mange som, hvis jeg fortalte det til folk, mm. så var det mange som sa nei, det, det, det kunne de ikke se på meg, ikke sant. Ja. Men det er ikke greit. Det er mildt sagt et helvete å være i. Mm. Så jeg kjenner veldig for de som er i den situasjonen. Mm. Mm. Og så er det vel også sånn at kanskje det er et tabuområde, akkurat det, med, med psykiske lidelser mm. Mm. i vårt samfunn. Ja. ja. Uh, ja, og kanskje altså nå tror jeg kanskje det begynner å åpne opp litt mer for mm. det. At ikke det er så ille som det kanskje var på, for 20 år siden. da. Ja. Men, uh, men det, allikevel så er det nok kanskje vanskelig for mange å snakke om. Mm. Ikke sant? Men uh, jeg ja. vet i hvert fall det, at Jesus kan hjelpe deg. Ja. Det er helt sikkert. Og da, da ga du bare livet ditt til Jesus i senga der. Mm. Og så forsvant dødsangsten. Og så tenker jeg på det Du fikk da, at du bytta ut da den intensiteten du hadde fra slekta di, mm. med da Jesus ikke sant? Og det er jo det jeg pleier å si. Jeg bytta ut Kåre Hanvold, som faren min heter, med da Gud Pappa Gud. Ja. Og hans gener er jo veldig bra. Ja. <laughs> og så, Fantastisk. Så når jeg er hos legen, og han spør har du vært noen sykdommer i din slekt? sånn? Hjerte- og karsykdommer, kreft og sånn? Nei, nice, sier jeg. Ja. Ingen, Ikke noe sånt i min slekt. Der Nei. har det ikke vært noen sykdommer i Nei. det hele tatt. Så Nei. da lurer han fælt på det. Men, eh, men så fikk du et ord, altså det som skjedde da når du ga ditt liv til Jesus. Mm. Fikk du noen hjelp i noen kirke eller menighet, eller sånn, Eller hva? Mm. Altså, som sagt, så var det ganske lenge Jeg liksom hadde, Jeg var så usikker. Jeg på en måte torde ja. ikke helt Du torde og... ikke å gå Nei. på noen kristen møte? Nei, en lang Nei? stund så torde jeg ikke det. Nei? Men så, bo, så bor jeg jo på Sørlandet, ikke sant? Og Nei. en nevø av meg, han var veldig jeg skal si, på meg da, de to Nei. siste åra før jeg ble frelst. Nei. Um, og han gikk på bibelskolen med Kjell Halltorp. Ja. Og de ba veldig mye for meg der. Ja. Uh, og han kom jo hjem til oss, eller hjem til meg, veldig ofte og snakka om Jesus. Ja. Jeg hadde jo vokst opp med Jesus, og jeg kjente ja, ja. han jo ja. uh, i orda, ikke sant? Du, du kjente han ut ifra tradisjonen? Ja, jeg ja. gjorde det. Mm -hmm. så, men, ja. mm, men det husker jeg òg, det må jeg bare få sagt. for det at uh, det ble så radikalt for meg ikke sant, å ja. ta imot Jesus. Ja. Um, så jeg husker jeg sa det til de kristne jeg kjente da. Hvorfor hadde jeg ikke fortalt meg dette før? Ja. At det er sånn det er. Ja. Ikke sant, Jeg ble så og fikk sånn fantastisk ja. glede, vet du. Ja, ja, ja. Så det var bare herlig, altså. <laughs> ja. Men i hvert fall så um, Etter hvert så begynte jeg jo på bibelskole hos Kjell, mm -hmm. og gikk der i to år. Uh, da hadde han nok vært frelst et års tid, tror jeg. Um, og gikk da på, i menigheten hans. Ja. Det var den første menigheten jeg var i. Ja. Mm, så, da, så han hører jeg baki her veldig ofte. Ja, ja bra. bra. <laughs> og han er en troens mann, vet du. Ja, så det er, han er veldig, veldig bra. Men du fikk et ord, så ja. du, som du sto på. Mm. Ja, jeg fikk, altså jeg fikk mange ord for meg sjøl. Mm. Og det var, nok, det var veldig mye disse her med at eh, du skal ikke frykte, ikke sant, for jeg er med deg. Og Vær langt fra angst, ikke sant. Disse orda hang opp overalt. Mm. Um, men så var jeg jo da som sagt så var det jo veldig mye i Guds nærvær. Det var kun der jeg ville være. Mm. Og da, etter et par år, så, så ga han meg et ord fra Jesaja 62, 62,10. Ja. Som da ikke gikk på meg personlig. Altså, Da hadde jeg egentlig begynt å, å få en kjærlighet til Israel. Mm. Uh, og jeg var jo med den bibelskolen til Israel. Det var første gangen jeg var der. Etter et år etter at jeg hadde vært frelst et år. Men da så vokste det enda mer frem i meg. Og da fikk jeg et ord Når jeg satt i stua og bare var sammen med Jesus, ikke sant, så fikk jeg et ord fra Jesaja 62, 62.10. Og Der står det Dra inn, dra inn gjennom portene, og rydd veien for folket. Bygg, bygg veien, og rens den for stein. Løft et banner for folkene. Og det skjønte jeg ikke hva betydde i det hele tatt. Eh, jeg skjønte bare det, at det hadde med Israel å gjøre. Mm -hmm. Så dette ordet det leda meg etter hvert eh, til Israel igjen, eh, og jeg fant ut hva det betydde. Og Gud kobler meg til eh, denne tjenesten, minnestrien, til Tom og K.T.S., mm. som har et 24-7-bønnehus på Oljeberget. Ja. Så det har jeg vært veldig mye involvert i. Eh, mm. Så jeg branner veldig for 24-7-bønn mm. uh, og, og Israel. Ja, mm. så, bra. så det er egentlig det Gud har kalt meg til ja. til å jobbe med det. Ja. ja, Og det har tatt deg både hit og dit. Ja, det har det. Ja. Eh, altså det på en måte som er veldig viktig, føler jeg, det er at eh, Guds folk må vite Guds plan for Israel og for menigheten. Mm. Så han har vært et par ganger i Afrika, mm. eh, hatt møter der. Ja. Og det er bare Guds nåde, ikke sant? Her ser vi fra ja. januar da vi var i Kenya. Ja. Uh, dette er da litt av velkomstkomiteen som uh, velkommer oss, eller ønsker oss velkommen når vi skal preke i ja. menigheten. Så der var vi i Nairobi ja. uh, og hadde Dette her er da biskopparet, og så er det meg og ei venninne av meg. Så ja. vi var der og, og hadde konferanse ja. om Israel. Ja. Om Guds plan for Israel. Ja. Så, ja. Og det her er noe av menigheten. Så det var fantastisk. Og det som var så hva skal Jeg si, jeg kan ikke si gøy, men altså, da vet du at du er på rett plass når de egentlig aldri har hørt det du har snakka om før. Ja. Så det var veldig moro å kunne gi det ut. Og det som på en måte ligger på mitt hjerte, som sagt, det er jo dette med bønn. Mm. Så det å oppfordre til bønn om Guds plan for Israel, det er det som gjør Mm. Um, dette her med aliyah, jødenes tilbakekomst mm. og frelse for jødene. Mm. Så Dette at de skal komme hjem fra alle land nå i denne tida, mm. det er så viktig. Så viktig å be for, så viktig å jobbe for. Fantastisk mm. å oppleve det. Mm. Vi skal snakke mer om det, men nå mm. står Stein og Astrid og tripper her inne på konsertet. Hva skjer det her inne, folkens? Da er vi tilbake her. Tusen, tusen takk for det at du står med her. Og Liv Kristin Larsen Ja, øh, øh, det er jo fantastisk, dette her. At fra å være totalt bundet sosial angst og alt dette her, dødsangst og sånn, så kommer Jesus og løser deg. Mm. Men så var det jo også det at i en sånn situasjon så hadde vi jo store, da økonomiske, selvfølgelig problemer også. Mm. Men hvordan løste Gud det? Mm. For det er litt uh, ja. artig. Ja. For det, for det er jo også på en måte en, en slags tabu, mm. merker man at uh, man er redd for å snakke om at man har økonomiske mm. problemer og vanskeligheter. Mm. Men hva, hva, hva var det som gjorde at du kom ut av det? Mm. Ja, altså Som sagt, ikke sant, så, så viste Gud meg at jeg skulle ta hans ord. Uh, for det det er. Mm. Og altså Guds ord er sannhet. Ja. Alt Guds ord er sannhet. Ja. Og hans løfter, det er ja, amen, står det i Bibelen. Mm. Amen. Så, og det ble så klart i hjertet mitt når jeg ble frelst, at ja. Guds ord, det er det som funker. Det er det ja. som gjelder. Og det gjelder òg på det økonomiske planet. Ja. Og det, som du sa i stad, så er det jo dette med tienden, mm. ikke sant? At Prøv meg på dette, sier Herren, ikke sant? Ja. Om jeg ikke skal øse utover det. ikke sant? Så du på en måte ikke kan klare å holde det engang. Og det tenkte jeg, OK, da skal jeg gjøre det. Jeg skal virkelig gi til inden. Mm. Og jeg tror det at når vi står på Guds ord, så fighter vi i djevelen. Det gjør vi. Ja. For da kan ikke han komme. Da. Til og med Jesus ikke sant? Mm. Han måtte bruke Guds ord mm. imot djevelen når han ble frista i ørkenen. ikke sant? Mm. Og... Da sa jeg det. ok, Du kan ikke komme her og plage min økonomi. for det at jeg står på Guds ord. Ja, og jeg, jeg gjorde det. Jeg, ja. jeg ga til inden. Og litt etter litt etter litt så løste han meg ut av dette. Ja. Så, så det er Guds ord. Rett og slett Guds ord. Og da, mm. da hadde du, fikk du jobb og Ja, altså Når jeg på en måte ble frelst, så Uh, som sagt så hadde jeg jo Jeg var ikke akkurat så veldig sikker uh, i meg sjøl. Sånn at jeg, jeg hadde sosial angst òg, ikke sant? Ja. Og da, jeg hadde ikke noe jobb da. Ja. Men, uh, men da på den tida der så, så starta jeg faktisk for meg sjøl. Jeg starta uh, som, som privat hjemmehjelp. Så jeg hadde, jeg hadde et sånt et Ja, min egen business da en stund. Ja. Eller i noen år. Og det, der kunne jeg gå og høre på Guds ord, ikke sant? Og ja. gjøre litt sånn forskjellig. Og jeg kunne være der for barna mine sånn som de trengte det. Ja. Men etter noen år så begynte jeg å studere. Ja. Og da ikke sant, Og det var jo òg en velsignelse. Uh, og har jo da hatt jobb uh, etter, etter det, ikke sant? Mm -hmm. um, så so, so det har vært en velsignelse hele veien. Ja. Og Guds ord er full av velsignelser. Ja, hvis du gjør som han sier. <laughs> ja, det er, det, er, det er jo veldig viktig da. Altså, hvis ja. du gjør som han sier. Så det er jo bare at Gud han er bundet til sitt ord, og når vi mm. handler på ordet, så så, så skjer det. Ja, ja. det gjør det virkelig. Ja. Ja. Mm. Så da dette med at du brenner da for, for Israel og det jødiske folket Og det er, jo, det er jo klart. Vi lever i den siste tida. Mm. Vi lever i innspurten nå. Mm. Og, og der er jo da Guds frelsesplan for Israel. Ja. Det står jo klart. Mm. Og, og inntil Fylden av hedninger har kommet inn, mm. og når det har skjedd, ja vel, så skal Israel bli frelst på én gang. Og mm. vi vet jo det ut ifra profetordet, at de skal spres for alle folkeslag. Og så ved tidens ende så skal de mm. komme tilbake ja. til sitt land, fra alle verdens eh, hjørner. Mm. Ja. Og det har du de også fått lov til å være med på, og vært i Ukraina og mm. fått bringe jøder tilbake til Israel. Mm. Ja, altså det er noe av det som er veldig Som, som er brann og start for, egentlig. da. Ja. Dette med Alia, ikke Aliyah, ja. altså jødenes tilbakekomst. Ja. Fra, kanskje spesielt fra Øst- og Vest-Europa. Um, så jeg og ei til, vi har vært litt uh, vi har vært i Paris, vi har vært i London, vi har vært litt rundt forbi. Ja. Med bøker som er skrevet av Tom Hess, ja. som heter 'Let my people go'. Ja. Uh, og da har vi egentlig gått på gata og sett på folk at de har sett det ut som jøder. Ja. Og vi har spurt om vi kan gi dem disse bøkene som det da står Guds plan for dem i. Ikke ja, sant? Og det står jo at han vil bringe dem tilbake til landet. Ja. Uh, og i fjor så, så kjente jeg bare det at jeg kan ikke bare be, ikke sant? Jeg må gjøre noe mer. Mm. Så tok jeg kontakt med Ebeneza. Som da er en organisasjon som ja. jobber for å få hjem jødene. Og da fikk jeg lov til å være ti dager med et team i Ukraina. Som da var i to byer. Jeg har noen bilder av det? Ja. <laughs> Så dette, ja, dette her er hun i midten der. Det er hun som er lederen. Hun heter ja. Janja. Så hun har holdt på med dette òg, sjøl med, ja. med dette i... 20-25 år, tror jeg. Ja. Og han fantastisk. da som står ytterst med den rudete skjorta, ja. han er sjåførene hos oss, og de mm. to jentene der de var da med som min tolk. Så de gikk bra. på russisk det ja. meste av det. Ja. Og det var fantastisk å få lov å være med på. Og her så handler vi om Mardin til familier, mm. um, som i dag Ja, her ser du da hjemme hos en av familiene. Mm. Så det vi da gjorde, det var å ta kontakt med noe som er da Heset eh, i disse byene, eh, som da har kontakt med familier. Og hvor de da ble oppringt og hørt og spurt om vi fikk lov til å komme og gi dem mat mm. og fortelle dem om Aliyah. Mm. Så da ble jeg egentlig kasta ut i det, for å si det sånn, og måtte fortelle disse da. Om Alia. Og det var fantastisk, altså. Og alle var veldig mottakende eh, på det budskapet vi hadde å komme med. Mm. Og altså, jeg tror de fleste av de som vi snakka med, de hadde jo hørt, de hadde jo hørt det. De hadde jo hørt hva ja. Aliyah var ikke ja. sant? og visste at Gud ville at de skulle komme hjem. Mm. Eh, og spesielt ei jente jeg husker, som vi snakka med, og hun da spurte «Ja, ja har du hørt om Aliyah. Ja, alle snakker om det nå, sa hun. «Alle snakker om det nå». Mm. Og da, da tenker jeg det at det er virkelig noe Gud gjør. Mm. Uh, i denne tida. Altså. At han drar på hjertene deres fra alle verdens hjørner. At de skal komme hjem. Mm. Så, så det var veldig gøy å være med på. Um, og det er et bilde der. Det er bare bilde av et, et pass som, som jeg ga til dere der. Der vi gjemmer oss hos ei dame, som uh, hun og familien. De skal da gjøre Aliyah til Ashtod i Israel. Men, men hun, grudde seg hun grudde seg veldig til alt det nye ikke sant, som skulle skje. Og da er det noen som vi kjenner i Ashtod som jobber akkurat med det. Og tar de, ta seg av de som kommer hjem. Så da kunne vi koble de. At de da, så fikk jeg melding litt seinere om at nå hadde de kommet til Ashtod, og de var blitt hjulpet til å bli liksom integrert. Her da. Ja, det var veldig gøy å være med på. Veldig moro. Amen. Ja, ja. Så da trener bre, du. Ja, men kjempebra, Liv Kristin Larsen, at uh, vi fikk høre din historie her i kveld. Og jeg bare ønsker deg Guds velsignelse. Og det er, det er så godt å høre at uh, uansett hvilken situasjon mennesker er i, så Vær den som påkaller Herrens navn, skal bli frelst, enten Amen. du ligger i senga di eller du er i andre livssituasjoner. Amen. Så takk skal du ha for det at du var med her Takkelig på Visjon Norge i kveld. Tusen takk. Da må vi gå inn til Steen og Astrid og høre hva skjer der. Gjallestrandet som sang 'Herlig, herlig'. For å er med meg her i studio så har jeg Tom Laurens. Velkommen, Tom. Takk skal du ha. Vi pleier jo hele tida å ta hverandre i henda, men ja. vi kan ikke gjøre det nå. Nei, Ja. Nei, men det er sterkt å være engasjert i Visjon Norge, er det ikke det? Jo, det er i hvert fall veldig spennende og interessant, og det skjer jo stadig noe hele tiden. Ja. Alltid en ny utvikling hele veien. Ja, og eh, som jeg sier, vi er jo opptatt da selvfølgelig av den enkelte. Mm. Eh, og derfor kan jo ikke vi ta ferie. Nå har jeg prøvd å oppmuntre ganske mange kristenfolk om å ha stevner og konferanser og sånn, men alle sier nei. Det blir for lite. men da tenker jeg på det at uh, 200 mennesker, det er, for meg så er ikke det lite. Så derfor uh, har vi gått inn da på HV, også på Trommøa, og så på Tromøya, og leid der. Og kjøre stevne da fra den 3. til den 19. juli. Det er riktig, det. Mm. Dette begynte jo helt annerledes, Jan, jeg vet ikke om du husker helt starten på det, men vi begynte jo med at vi skulle ha eh, sommerstudio et eller annet sted i en, med en fin tilknytning til Sørlandet og, og, og skjærgård. Og sånne ting. Ja. Og vi hadde jo napp både i, i Lindesnes og vi hadde jo napp i, på Flekkerøya. Der holdt vi faktisk på å gå i gang. Ja. den gangen. Og mm. så prøvde vi også, Men så skar det seg jo helt, for at de vil jo bruke det selv, for de hadde jo hytter i utlandet som de ikke kunne bruke pga. korona. Mm. Så da ville de jo selv bruke disse bryggene sine til, til eget bruk. Ja, og Så flyttet vi oss videre. Vi prøvde noe i Grimstad, vi prøvde noe på, i, på hva heter det, Hisøy. Mm. Hos uh, vår venn eller en gode kollega ja. mm. der. Og Det passet jo ikke så bra, for da måtte vi jo søke kommunen om store endringer. Ja. Og Så skulle vi se på et atrium og en, en volleyballbane på Hove, mm. og så forandret jo alt seg. når vi kom ut der. Ja. Det var jo sånn det skjedde. Det var Det er klart det er mange ting som har blitt kansellert eh, da. Vi, eh, vi hadde jo håpa selvfølgelig at Jørn Strand og EFA-senteret ja, ja, ja. hadde hatt eh, sitt stevne, men de valgte da å ta et sabbatsår. Mm. Og, og det har vært også andre som vi har da filma. Og som da ikke har noe stevne. Og jeg syns det er leit, egentlig, og jeg sa at vi kan ikke Vi er en TV-kanal. Vi kan ikke liksom si vi tar et sabbatsår eller vi ses i 2021. Nei, vi har nødt til å stå på hele tida, vi, for å få folk frelst også. Og da skal vi ha to telt der på Tromøya. Det blir det blir da ett til på 200 for voksne, og så blir det ett til på 200 for ungdom. Og så vil vi også ha barnemøter der, og det er jo masse aktivitet og sånn. Så dette blir et camp-meeting for da hele, hele familien. Og så er det da forskjellig, da. Norske forkynnere som, som blir med. Og vi inviterer også folk da til å ta med seg instrumenter og sånn og være med i, i, i teltmusikken. Vi får Olle-Petter der, de kommer, vi har med Visjon Team og Lovsang der. Vi har med, med flere andre som også er med. Som jeg nevnte, Henning Gustavsen fra Lyngdal er med. Vi, vi har ulike forkynnere som kommer. Ja, det er veldig Og, spennende med de forkynnerne. Ja, alle, alle er jo Hva skal jeg si nordmenn. Vi skulle jo, vi skulle jo hatt ø, konferanser nå i helga, faktisk. Ja. Pinsekonferanse, men det, det blir ingenting av. Men vi skal ha møter. Pinsemøter for det. Så det er greit. Men vi har bare lov til å ha 50 stykker. Så, sånn er det. Men, ja, men det vi er opptatt av, det er jo at Guds rike må gå fram. Vi kan ikke tro mer på koronakrise enn på, på Jesus. Og jeg syns veldig mye av kristenfolket er veldig på en måte slappe. Altså at de sover. Jeg mener Jesus kommer snart igjen. Altså vi er nødt til å stå på. Og vi kommer til å stå på med evangelisering også her i sommer. Vi har eh, Daniel Haddal med oss eh, i ungdom. Eh, han er jo ikke ung, han. Og så har vi med Levi Jensen. med. Og så har vi unge, brennende folk med, som Sara og Auke. Hun er jo 16 år bare. Eh, og eh, så har vi Ja, fler, flere andre også, da ungdommen med, som brenner for Jesus. Ja, Alt Så, kommer til å forme seg veldig bra. Ja, ja. Så det blir en, en stor happening, og vi følger jo selvfølgelig myndighetenes råd. Ja, det er klart. Én eh, meter avstand og alle disse tingene her. Og påmelding og hele pakka. Alt ligger til rette for at det skal ja. gjøres på en ordentlig måte. Ja, og, Men Det som jeg er mest beundret for, på alt sammen, er jo at når jeg har vært med på denne prosessen, da, fra dette med å altså ha sommerstudio til de altså nå har campmeeting ja. Så har jeg skjønt, jeg har forstått det at tanken bak det hele er jo at én sjel, mm. ja, sjel er mer verdt enn hele verden. Ja, den, den ene, det, er det, det er det det dreier seg om, Tom. Én sjel er mer verdt enn hele verden. Og vi er nødt til å se den ene, for det er det det dreier seg om. Og det er et stort da, også behov nå for et sosialt eh, også fellesskap, å komme sammen. Mm. Og campingplassene rundt omkring de er jo fulle av, av camping. Jeg kjørte opp og ned Hallingdal og, og Numedal og greier. Så det er jo et camping uten like. Og da skal vi som Guds folk da avlyse liksom, møtene våre, fordi at vi bare kan ha 200 mennesker i, i ett møte. Så det blir jo et, lagt opp med billetter og sånn, og mm. slik at man kan jo bytte på. Den ene dagen kan en gruppe komme, neste dag en annen gruppe. Og så har vi jo eventuelt Storskjær. Og så kan jo folk da, fordi at vi sender dette direkte på Visjon Norge, så kan jo folk da sitte også i campingvognene og, og rundt omkring og, og, og se på da programmene. Og det. er fantastisk. Ja. Så da er det bare å øh, ringe til HV, for det står ikke vi på med. Nei, og jeg, jeg snakket faktisk med HV i dag. Ja. Og de sier at det er et stor pågang, mm -hmm. og det er bare å ringe inn og, og, og få Til lov, eller, HV leirsted, ja. ja. Og du ser annonsen som går på Visjon Norge her. Ja, det er riktig. Ja, ja øh, men hva sier du, Tom? At øh, OK, vi trenger nå 800 som gir 5000 hver. Ja. Av den, eh, den delen av Visjon Norge-familien. Selvfølgelig, alle kan ikke gi det, men eh, du kan være med og be. Noen kan gi i 500 kroner, noen kan gi 1000 kroner, noen kan gi 5000. Ja, noen kan gi 10 000, noen kan gi 50 000, eller 100 000. Det fins eh, eh, folk der ute som har mulighet til det, eller du kan gi en million kroner. Det er jo fantastisk at det fins mange i Norge som har den muligheten til å gi. Og uansett så sier Guds ord at den som gir, han får. Det er fantastisk. Ja. Jeg tenker jo det at en gave inn i Guds rike, det er et såkorn som du ikke forstår rekkevidden av før du ser blomstene kommer opp. Og Det er virkelig blomstring. altså. Og det er, som vi snakket om i sted, Hvis én sjel er mer verdt det enn hele verden, mm. da må vi bare jobbe for å altså få dette på, på plass. altså. Mm. Det er, ja, ja. er fenomenalt. Da tenker jeg på de vitnesbyrdene som vi har hatt her i kveld også, av, av uh, Liv Kristin. Jeg mener mm. uh, Når Jesus får uh, ta bort angst og frykt og frelse et menneske, ja. så blir det også et redskap i Guds hånd? Sånn er det jo med deg, og sånn, ja. sånn er det jo med meg også. så Det er jo bare Jesus det dreier seg om. Og vi skal også be for folk her i kveld, Tom. Vi har fått inn en god del bønnebjær også. Det skal vi ta. Men vi har nødt til å se hva din kone <laughs> holder på med. Og Sten, hva skjer her? Uh, og det er vel sånn at én uh, sjel er mer verdt enn hele verden. Og kanskje du sitter der fortvila, deprimert, oppgitt uh, og ser ingen løsninger på livet, akkurat som Liv Kristin, som ønska egentlig å dø. Ja, vi har, mange av oss har vært i den situasjonen at uh, vi har sagt 'Gud'. I hvert fall jeg har vært det i den situasjonen. Gud, la meg dø. Ta meg hjem. For vi vet jo at himmelen er bedre. Mm. Men for dem som da ikke er frelst, og som det bare er et mørke, så er det jo håpløst, Tom. Ja. Men halleluja, for det at Jesus har banet en vei. Og så har han gjort det så enkelt å bli frelst. Det er ikke lett å bli frelst, men det er enkelt. <laughs> Amen. Og Da er det bare å be denne bønnen, for når du gjør det så stadfester Gud også det ordet. For Han har sagt at alle dem som tok imot ham, gav han retten til å bli Guds barn, de som tror på Hans navn. Så hvis du ber denne bønnen etter meg nå, ja vel, så skjer det en gjenfødelse i deg. I ditt indre menneske. Så si 'Jesus Kristus, jeg påkaller deg nå'. Og Så sier du det. Jesus Kristus, jeg påkaller deg nå. Jeg be inviterer deg nå inn i mitt liv Jeg inviterer meg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og frelse, til å bli min Herre og frelse. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd nå. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd nå. Takk for din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Jesus, takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, om du ikke brukte akkurat samme orda, så har det skjedd noen ting med deg. Fordi Guds ord sier at alle de som påkaller Herrens navn, de skal bli frelst. Og det er jo herlig. Og vite det at ø, så enkelt er det. Så har vi fått masse bønnebegjær her, som vi gjør hver eneste kveld. Både på SMS og telefon. Og ø, du har aktivisert din tro, som jeg pleier å si, med at du har ringt inn eller sendt inn SMS-melding inn for dine behov. Og ø, det som er herlig, det er det at Gud fyller all. Din trang i herlighet i Kristus, Jesus. Så legg hånda di på det syke sted nå, for det Guds ord sier, det Og vi tror det, at de syke skal legge hendene på, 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 på de syke, og de skal bli friske. Så Jesus, jeg bare takker deg, Herre, for det. du ser alle disse bønnebærene som har kommet inn her, på SMS. Og på telefonen, Herre, av fortvila mennesker i ulike sammenheng og situasjoner. Herre, jeg priser deg for det at du kommer med legedom. Herre, Jesus, jeg bare takker deg at du berører mennesker nå, fra topp til tå, i Jesu Kristi og Nasarens navn. Takk, Herre. For det at du er full av godhet, full av miskunnhet og nåde, og du møter mennesker akkurat nå, i denne stund, i Jesu Kristi navn. Eh, Akeri i eh, eh, scenen her Du har ødelagt den på venstre, venstre ankel her. Men i Jesu Kristi navn så kommer Guds kraft over deg nå og helbreder deg akkurat nå. i kraft av blodet og gått av kors. Det er noen som har faktisk fått kreft i munnen her, eh, som, som du har. Men i Jesu navn, vi forbanner denne kreften, og vi bare takker deg, Herre, fordi du helbreder denne eh, kreften her nå, i munnen. I Jesu Kristi navn. Herre, takk, Herre, for det er også noen som Gud røre ved og helbrede fra føflekkekreft her i Jesu Kristi navn. Så ta imot utfrielse i kraft av blodet til Golgata kors, Herre. Takk, Herre, for det at du er den som leger sykdom. Du er den som eh, løser lenker og bånd. Du er den som eh, fører fanger ut i frihet, Herre. Far i himmelen, så jeg bare takker deg også, Herre. For det er en som har et tåkesyn på venstre øye her. Takk, Jesus, for det at du klarner det øyne. øyet opp nå, i denne stund, i Jesu Kristi nasarene, sa han. Sa noen som sliter med, med sterke giktsmerter i skuldrene? Men i Jesu Kristi navn, så vær fri i kraft av blodet til Gogata kors. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Jeg bare priser deg for det du Løse lenker og setter fanger fri. I denne stund. Mm. Og så er det eh, relasjoner som Jesus vil helbrede. Det, du er en, en dame som ønsker så kontakt med din pappa, men pga. en skilsmisse i barndommen så har din far på en måte trukket seg tilbake. Han vil ikke ha noe kontakt med deg. Men eh, vi bryter det der i Jesu Kristi navn. For det at, Herre, takk at du skal vende fedrenes hjerte til barna og barnas hjerte til fedrene. Amen, så du ikke skal slå landet med bånd. Så vi, jeg bare priser deg. For det er flere eh, relasjoner her, eh, sosiale relasjoner, som, som da er brutt. Av ulike årsaker. Men Herre, jeg bare priser deg fordi din nåde kommer over disse forholdene her. Far, takk, Herre, for det. Du ønsker fred. Du ønsker gjenopprettelse i mange familier. Jeg priser deg for det, Jesus. Takk, Herre, for din godhet, din miskunnhet og nåde. I Jesu Kristi navn. Og av folket så amen. amen. Takk for det at du var med, Tom, og står på og jobber. Iherdig her med Visjon Norge i din pensjonisttilværelse, <laughs> egentlig. Det er bare en glede, det er rett og slett bare en glede. <laughs> Men Da sier vi takk for oss her, og så må vi inn til Astrid og Tom, holdt jeg på å si. Sten. <laughs> til til Steen. Astrid og, og Steen, hei, hva skjer der inne?